Yo folkens, hvordan går det? Hjertelig velkommen tilbake til en helt ny videovlogg på min kanal. Dette min første vlogg, by the way. Det fordi at... Eller, jeg tenkte at... Siden dere... På den forrige videoen min, så spurte jeg hva dere har lyst til å se. Det nesten ingen som kommenterte på den, som vanlig. Så da tenkte jeg at... ja, da får jeg vel bare gjøre noe som jeg vil gjøre selv, da. Så da blir det vlogging i dag. Så i dag så skal jeg på IKEA, skal spise frokost, og ja, jeg vil egentlig det. Og så bare chiller jeg litt på IKEA egentlig. Så ja, da går vi inn i bilen. Jo folkens, kom på en annen ting. Hvis dere ikke følger meg på Instagram enda, så håper jeg gjerne at dere vil gjøre det. På Instagram så heter jeg graffitiguy123, det står her. Jeg driver ikke med graffiti lenger, bare så du vet det. Og så, ja, det var egentlig det. Da fortsetter vloggen. Alright, folkens. Her er frokosten min. Klassisk iste. Også engelsk frokost. Kjempegodt. Alright, folkens. Da er vi ferdig på IKEA. Ja, da skal jeg bare chille den her hjemme litt, animere litt, jobbe med ting. Og så etter det så skal jeg nå ned på kurset, animasjonskurset. Nå er det noe feil med kamera her. Ja, anyways. Jeg skal ned på kurset. Og så jeg tar T-banen etter kursen nå etterpå. Så da ses vi da. Altså for meg så tar det noen timer, for deg så tar det 2 sekunder. Så da ses vi når vi er på T-banen. Alright folkens, da er jeg fremme på kurset. Jeg er litt usikker på om jeg kan filme det her inne, så enten så ses vi på kurset, eller etter kurset. Så ja. Vel, det var vel nok for denne vloggen. Jeg skal ikke vlogge mer i dag. Men jeg er utrolig glad for at dere har sett helt frem til nå. Hvis dere har sett videoen helt frem til nå, så kommenter ordet januar under. Skriv ord januar under i kommentarfeltet, så jeg vet at dere har sett hele episoden. Og bortsett fra det, så synes jeg dere har vært hyggelig at dere har sett på vlogg og sånn, og så håper jeg dere liker videoen. Og hvis dere ikke har abonnert enda, så setter jeg gjerne pris på om dere gjør det. Det er jeg kjempeglad for at dere gjør hvis dere gjør det. Så da ses vi i neste video. I'm out!